Da er vi i gang her, så får vi se hvordan det blir. Det går fett ut her. Jeg lønner støttene Peder Feltopp og Erik Røset. Og så ligger det da fra Gressvik, Tobias Olofsen, på tredje plass. Videre har vi fra Skala, Martin, og så fylt av Jan Rune og Fatolim. Her kommer de inn over tredje sletter. Hoppet bra. Ja, nesten litt skummelt å stå her, men ja. Det er fortsatt Peder, Erik, Tobias. Ja, nå ble det tett om andre plassene. Ja, den.